Shoppingfjellet Sheila har kjøpt en is som består av en halvkule og en kjegle. Og spørsmålet i oppgave A er, hva er volumet til isen? Og vi ser da et bilde av isen, og halvkulen har da en diameter på 4 cm. Så ser vi at høyden av hele isen er 12 cm. Og vi vet da at volumet av isen vil da være volumet av halvkula og volumet til kjegla. Så vi begynner med å finne volumet til kjegla. Og vi begynner da med å finne volumet til halvkulen. Radiusen til halvkulen, vi kan kalle den for RH, er da halvparten av diameteren, det er da 4 cm, delt på 2. Så den er da 2 cm. Og vi vet at volumet av en kule er 4 pi, r i tredje, delt på 3. Men siden det her snakker om en halvkule, så må vi dele det volumet her på 2. Det er da det samme som å gange med 2 i nevneren. Og den r-en her er jo da rh, for det er snakk om radiusen til halvkula. Så det her blir da 4 pi, og rh var 2 cm, så det blir 2 cm opphøyd i tredje, delt på 3 ganger 2, og det er jo 6. Og tar man det på kalkulatoren, så får man at det er tilnærmet lik 16,76 kubikkcentimeter. Så skal vi finne volumet til kjegla, og først må vi vite høyden til kjegla. Og høyden av hele isen er 12 cm. Og vi vet at avstanden fra grunnflaten og opp til toppen av isen, det er jo da det samme som radiusen. Så her er R, eller RH som vi har kalt den. Så da vet vi at høyden av kjegla, det blir da høyden av isen, så det blir 12 cm, minus radiusen til halvkula. Så det blir 12 cm minus RH. Og det blir da 12 cm minus 2 cm. Og 12 minus 2 er 10. Altså avstanden fra grunnflaten til kjegla og ned hit er da 10 cm. Da kan vi enkelt finne volumet til kjegla. Volumet til kjegla blir da grunnflaten ganger høyden delt på 3. Og grunnflaten er jo da pi RH i annen ganger høyden delt på 3. Siden grunnflata til kjegla er jo det samme som grunnflata til halvkulen, og halvkula har en grunnflate som er en sirkel. Og arealet til den sirkelen er jo pi r i annen. Så setter vi inn tall for r og h, så det blir pi ganger, og så 2 cm i annen, ganger med høyden som er 10 cm, og det skal deles på 3. Og det er til og med 41,89 kubikkcentimeter. Og nå har vi funnet volumet til kjegla, den delen her. Vi har funnet volumet til halvkula. Da kan vi finne volumet totalt til isen. Og det finner vi ved å plusse de volumene sammen. Så det blir volumet til halvkula pluss volumet til kjegla. Så det blir 16,76 kubikkcentimeter pluss 41,89 kubikkcentimeter. Og det blir 58,65 kubikkcentimeter. Så ser vi at diameteren til isen er kun oppgitt med ett gjeldende siffer. Da bør vi ikke ha så mange desimaltall i hvert fall. Så da kan vi i hvert fall runde av til nærmeste ener, og da runder vi den her, 6 rundes opp. Og da får vi at det her er tilnærmet lik 59 kubikkcentimeter. Skulle vi vært helt pirkete, skulle vi egentlig ha rundet opp til 60. Så svaret på oppgaven er at isen har et volum på 59 kubikkcentimeter. Og i oppgave B så får vi opplyst at Sheila begynner å spise isen, og nå er halvkulen blitt
1 centimeter mindre i radius. Og spørsmålet er da, hvor mye har hun spist av isen? Og vi hadde da at RH, den var 2 centimeter. Nå har den blitt 1 centimeter mindre. Da kan vi kalle den bare for R. Den blir jo da 2 centimeter minus 1 centimeter. Det betyr da at den nye radiusen kun er på 1 centimeter. Og spørsmålet er jo hvor mye is har hun spist? Og det finner vi ut hvis vi tar det opprinnelige volumet minus det nye volumet. Så hvis du tenker sånn at den så opprinnelig sånn ut, nå er den bare sånn. Tar vi det minus det inni her, så finner vi ut hvor mye hun har spist. Så vi må først finne volumet av denne lille halvkulen her. Og den har jo da en radius på 1 cm, så vi kaller det volumet for halvkule ES for etterspist. Og det blir jo da 4 pi r i tredje, delt på 3, det er volumet av en kule. Og så må vi gange med 2 i nevneren, siden det er en halvkule. Og dette blir da 4 pi, 1 cm, opphøyd i tredje, delt på 6. Og det er cirka det samme som 2,09 kubikkcentimeter. Og da finner vi volumet hun har spist, altså V spist, ved å ta volumet av halvkula, altså den kula vi hadde, minus det vi har igjen. Da får vi det som hun har spist, som er her. Og volumet var 16,76 kubikkcentimeter. Og nå er det bare 2,09 kubikkcentimeter igjen. Det betyr da at hun har spist 14,76 kubikkcentimeter. Og vi runder det av til et heltall, og da runder vi på grunn av 6-tallet, så runder vi opp, og det blir da 15 kubikkcentimeter. Så svaret på oppgaven er at hun har spist 15 kubikkcentimeter med is. Og måten vi fant det på var å ta det halvkula egentlig var. Den var jo da på 2 cm i radius. Da fant vi ut det volumet, det var 16,67. Og så trakk vi fra det volumet som var igjen etter at radiusen hadde blitt 1 cm mindre. Og den lille her er jo det som er igjen. Det betyr at det i svart er det hun har spist opp, og det er da ca. 15 kubikkcentimeter.